Thank you.
Du, jeg kjøpte den i dag. Jeg kjøpte den. Det der går ikke vekk. Og hvit bukser. Kan du filme meg? Kanskje. Kanskje. Nei, jeg vil også. Jeg har ikke mer, den siste! Eller, jo! Ja, det meg! Kan jeg være med på YouTube-videoen? Ja, det er det. Og dere er nå. Haha! Ha. Takk! God kveld! Hva gjør du? Hva filmer du? Oslo folk! Jeg kan se hva jeg filmer!